Oh, Drikke, la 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 la. Oh, Drikke, la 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 la. Oh, Drikke, la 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 la. Oh, Drikke, la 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 la. Hei og velkommen til episode 74 av God Drikke. Det jeg skal vise i dag noe som heter Rockstar Xdurance med smak av blåbær, granateple og acai, som et slags bær. Da åpner jeg boksen da. Så heller jeg den i glasset mitt, så dere ser hvordan den ser ut. Så holder den ut, så tar jeg en smak. En til. Hvis jeg skal gi ternekast på Rockstar Xdurance, så kan jeg si en firer. Altså, Rockstar Xdurance, ternekast 4. Da må dere ta det pent så lenge, så ses vi sikkert i fremtiden. Ha det!